Jeg registrerte at du entret den scenen litt mer elegant enn jeg gjorde. Det har ingenting med fysisk form, det er bare lengden på beina, Harald. Ja da. Jeg vet alt om korte bein. Ja. Sett deg ned. I morgen så er det akkurat ett år siden vi skulle ha sittet på denne scenen. Det var 16. august i fjor. Men da meldte du avbud, og det var ikke fordi du hadde gifta deg 14 dager tidligere. Det var fordi Kabul falt. Ja, det var kanskje de 13-17 mest intensive dagene jeg har opplevd i mitt liv. Det startet jo fredag 13. august. Da husker jeg forsvarsministeren kom inn til meg og sa «Det kommer til å skje noe i helga, ikke sant?» Han sa «Ja, det tror jeg. Altså, nå står Taliban i Logar-provins, og det er en kort kjøretur til Kabul, så jeg tror at det kommer til å skje i løpet av helga at de rykker inn i Kabul». Og da ble vi fort enige om at vi hadde de fullmaktene vi trengte, og her var det bare å gjøre det som måtte gjøres. Og da var du i kommandosentralen, for der spilte jo norske soldater en veldig viktig rolle for denne evakueringen. Ja, det var jo det som gjorde det veldig spesielt, synes jeg. Det var jo at vi hadde jo et feltsykehus i Kabul, som vi har blitt bedt om å forlenge gang på gang. Jeg husker også i begynnelsen av april, så var jeg inne og orienterte statsministeren også om hvilke planer har vi for å trekke ut hvis det skulle gå raskere enn man trodde da. Og da var jo det å beholde feltsykehuset et sterkt ønske også fra amerikanerne, fordi feltsykehuset var nå på Kabul flyplass, og det var veldrevet med de norske. Men bekymringen min var jo også at det var jo folk som drev et feltsykehus, og de skulle jo ikke... var ikke satt opp for å bistå i evakueringen. Så det å få på plass spesialstyrker, få på plass en evakueringskjede ut av Kabul via Tbilisi, Georgia, var en viktig jobb å gjøre. Og min jobb var jo egentlig å sørge for at vi hadde de fullmaktene vi trengte i forsvaret, og så var det jo Forsvarets operative hovedkvarter i Bodø med generalløytnant Yngve Odlo som ledet selve den militære operasjonen, mens jeg orienterte jo da politisk ledelse og var i tett dialog med Yngve Odlo, som var i Bodø. Det var jo veldig dramatisk, disse døgnene i Kabul. Vi husker bildene fra storming av flyplassen. Det var angrep på flyplassen. Det var mennesker som klamret seg fast til under flyene som evakuerte ut. Og hele tiden så hadde du da norske spesialstyrker, og du hadde norske feltsykehuset, som du er inne på. Kjenner du ansvaret tynge da, eller er det rett og slett sånn jobben er? Ja, det er sånn jobben er, og du kjenner ansvaret tynge. Så det er ja takk, begge deler, holdt jeg på å si. Det er opplagt at du kjenner på ansvaret. Første gangen jeg har hørt en forsvarssjef som insisterer på Ole Brom-regelen. Ja. Ja, men det er sånn det. Altså, det er sånn, når jeg er forsvarssjef, så bor jeg jo egentlig på Jeløy ut for Moss. Men det er jo en boplikt på festningen, Akershus festning, for forsvarssjefen. Og det var ikke noe tvil om at jeg skulle bo der. Også fra departementsråden, som er den som er, kan du si, ansvarlig for det her. Der er det jo rett utenfor boligen, så er det et minnesmerke for veteraner fra internasjonale operasjoner som har falt. Og der er det en evig flamme som brenner. Og den ser jeg jo hver morgen jeg går på jobb, og jeg ser den på kvelden når jeg er i boligen der. Så det ansvaret er ikke noe tvil om at det skal jeg kjenne på, og det må jeg kjenne på. Men jeg var veldig trygg på at når vi fikk spesialstyrkene på plass, og vi hadde en rutinert gjeng i feltsykehuset, at vi var egentlig godt satt opp. Og så var det uforutsigbart. Og vi så jo det den 26. august, da gikk det jo av en selvmordsbomber utenfor porten. Og bare noen dager før så hadde jeg vist sjefen for det amerikanske marinekorpset bilder av... Jeg hadde vist ham bilder av at her sto norske soldater fra spesialstyrkene. De sto sammen med amerikanske spesialstyrkesoldater. De sto sammen med amerikanske US Marines, som er de som fysisk tok seg av mesteparten av vaktholdet. Og de sto også sammen med Taliban. Og de sto side om side. Så det sto en Taliban-soldat sammen med de norske og amerikanske soldaterne. Og,
og prøvde å kontrollere denne folkemengden og slippe inn de som skulle inn, som folk som hadde pass, eller folk som vi gjenkjente, eller våre soldater gjenkjente, som skulle evakueres, og de som på en måte måtte stå i køen da. Så det var en veldig spesiell situasjon allerede før selvmordsbomberen, og når da varslet kom, så valgte jo flere å trekke seg unna, blant annet av våres folk, mens noen måtte stå igjen. Og da døde det 13 US Marines som sto der sammen med mange andre og prøvde å kontrollere denne menneskemengden, pluss at mange sivile døde da. Så det var en dramatisk situasjon, og en av de mest erfarne spesialsoldatene jeg kjenner, som er høyt dekorert, har vært i Afghanistan, Irak, Syria, vært med på de fleste konfliktene vi har vært involvert i, han sa at det var det mest surrealistiske han hadde opplevd. Det var de siste dagene i Kabul, der ting bare på en måte kollapsa etter hvert som stadig flere trakk seg ut. Og da sto de her i denne evige dilemmaet mellom hvem skal få bli evakuert, hvordan skal vi få ut norske borgere som fortsatt er der, og hvordan skal vi få ut de her norsktrente spesialstyrkesoldatene og deres familie og alle de andre som skulle evakueres. Og alt det ble jo ledet av Utenriksdepartementet og støttet av Justisdepartementet, som også hadde folk på bakken, som måtte ta tøffe avgjørelser der og da. Men Afghanistan er jo et land som du har et tett forhold til. Jeg har brukt mer enn 2 år av mitt liv der, og mer enn halve karrieren min har vært preget av Afghanistan, siden 2001 og frem til egentlig i fjor. Så jeg har blitt glad i landet også. Jeg har blitt glad i mange av folkene som vi har møtt og som vi har trent. Og så er det jo veldig trist å se det som skjer nå, der vi, i hvert fall jeg hadde et håp om at det var et annet Taliban i 2021 enn det var i 2001. Men så ser vi jo at de er notoriske løgnere. De har latt Ayman al-Zawahiri oppholde seg i Kabul. Det kunne han ikke gjort. Altså, det er han som var nestlederen etter Osama bin Laden i Al-Qaida. De holder ikke det de har sagt. De skulle åpne jenteskoler i mars. Det skjedde ikke. Så de beveger seg ikke fremover. De beveger seg jo tvert imot bakover, mer mot det Taliban, som vi kanskje så før angrepene 11. september i 2001. Det er det politiske bildet, det personlige bildet, Erik. Du har opplevd harde tak i Afghanistan. Og i boka di, Jegerånden, så skriver du om Tor Arne Løy Henriksen, at han var personifiseringen av at det ikke finnes grenser for en god soldat kan bli, hvor god en soldat kan bli, om han eller hun er villig til å jobbe hardt. I tillegg var han omsorgsfull og støttende. Han løste oppdrag og tok vare på sine soldater, og han tok vare på seg selv. En spesialjeger og et menneske jeg satte svært høyt, som levde etter mottoet til FSK, grundighet gir trygghet. Likevel falt han. Tor Arne Løy Henriksen ble drept på min vakt i Kabul 23. juli 2007. Ja, han var sånn som jeg skrev om det i boka. Det er ikke noe bløff det. Han var en, det vi kaller heil ved. Han var en veldig dedikert, flink soldat. Han ville bestandig bli enda bedre. Jeg husker spesielt når vi trente mye på skytedriller og sånne ting, så er det bestandig utfordring når du skal gå rundt et hjørne. Hvis du er høyrehendt, så er det ganske greit å runde til venstre. Hvis du skal runde til høyre, så må du liksom eksponere kroppen litt mer, da, for da holder du børsa sånn, ikke sant? Men Tor Arne, han ble like god å skyte med begge hendene, så han bytta bare plass i kolben i skuldra, da, så han gikk over til å skyte med venstre, selv om han var høyrehendt. Det er liksom det nivået, da. Det er som en toppfotballspiller i verdensklasse. Så, sånn var han. Og han sto på. Jeg kjente han jo veldig godt. Vi var jo der sammen i 2007, og før han kom ned litt tidligere enn de andre, midt i kontingenten, da vi skulle rotere folk, for å finne ut hvordan de skulle jobbe videre. Og vi kjørte jo rundt av han, Tor Arne, da. Blant annet ned i Logar, for å snakke med politisjefen der og sånn, som ligger litt sør for Kabul, der han ble drept, egentlig. Ikke så langt unna. Og da snakket vi om hva han skulle gjøre når han kom hjem. Han hadde jo gifta seg. Han hadde fått Benjamin.
Han skulle i pappaperm. Han skulle i pappaperm, ikke sant? Så han skulle til Børgefjell og hadde planlagt hvordan han skulle få frakta materiell inn og forsyningen til pappapermen. Men sånn ble det ikke. Så det var jo det var et stort tap, også personlig da. Er det sårt å tenke på? Det er ikke sårt i den forstand. Det er et savn av Tor Arne. Men vi visste alle hvilken risiko vi tok. Det visste vi. Så når han falt da, den dagen, så samlet jo alle spesialsoldatene vi hadde der, og de som var med i den gjengen som vi var i Kabul, og spurte hva gjør vi nå da. Og da fant vi ut, vi har egentlig tre alternativ. Det ene er at vi drar ned igjen i Logar og rett og slett gjør opp for oss. Tar hevn. Gjennom et raid der han ble skutt og drept. Det andre var jo at vi kanskje skulle ta det med ro noen dager og snakke ut om det her og debrife og finne ut av det. Og det siste var jo at vi skulle fortsette som planlagt med en litt større operasjon et annet sted. Og det var unisont for alle at vi må fortsette. Det er sånn vi hedrer han. Det er det han forventet oss. Altså hvis han hadde kunnet si noe. Så han sagt at dere må ikke stoppe opp, dere må ikke ta hevn, dere må fortsette. Så det var aldri noe snakk om å på en måte ta noe hevn mot den opprørsgruppa som drepte han. Det var jo to Taliban-soldater som også ble drept i den skuddvekslingen. Så det var på en måte, og det var sånn innstillingen var. Vi hadde snakket om det, vi visste hva risikoen innebar, vi snakket om hvor store tap tåler vi før vi reiste nedover, og når vi da mistet en, så var det det som slo inn da. Selv var du blant de tre første som fikk krigskorset med sverd etter at det ble gjeninnført. Det var jo en god del som fikk det under 2. verdenskrig, så ble det avviklet, og så ble det innført igjen i 2011. De har begge ved flere anledninger utvist personlig mot og fremragende ledelse i meget vanskelige situasjoner, skrev daværende forsvarsminister Grete Faremo da du og Jørg Lian fikk det. Det er en sterk attest. Ja, det er jo ikke jeg som har skrevet den innstillingen, så det får jo de som har tildelt det her stå for da, men det var jo en ære, og det var det som var kanskje spesielt den dagen der, var jo også at Trond Bolle fikk krigskorset, en av kjente som mistet livet sitt i 2010 da. Så vi var tre stykker. Men også den gleden som folk som Gunnar Sønsteby, Erling Lorentzen, som var de i hvert fall jeg snakket med akkurat rundt den 8. mai det året, uttrykte for at det var gjeninnført. For de mente jo at det som norske soldater gjør i utenlandsoperasjoner sto på en måte ikke noe tilbake for det de hadde gjort. Og at det måtte hedres på den måten. Så det var det at Gunnar Sønsteby faktisk brydde seg og satte pris på det, det betydde mye for meg også. For jeg har alltid tenkt at det å slåss for landet sitt i Norge i en vanskelig situasjon er noe annet enn å reise ut og løse oppdrag der. Men argumentet var jo at risikoen utsette oss for var fortsatt veldig stor, som også tapet av Tor Arne og Trond har vist. Men også det at prestasjonene som det her er da, er ikke noe, det er på en måte uavhengig av tid og rom. Det er en veldig taktisk situasjon der noen løser oppdrag da. Det er ett år siden, som vi har vært inne på, siden Kabuls fall. Og likevel så virker det lenger siden enn det egentlig er. For vi har jo fått en ny krig å være opptatt av. Ja, det er jo jeg vil påstå det at vi lever i historiske tider da. Så det er sikkert mange som mener at de har gjort det. Men akkurat de siste to årene, med pandemi, med uttrekninger fra Afghanistan etter 20 år, nesten 40 nasjoner sammen i 20 år i Afghanistan, en stor militær operasjon, vanskelig. Og så har vi i tillegg nå oppbygginga til krigen i Ukraina, som vi så fra oktober i fjor egentlig. Første tegnene var egentlig i april i fjor. Da bygde de også opp rundt Ukraina. Og så ble det faktisk krig. Og så midt oppi det her så søker Sverige og Finland NATO-medlemskap.
Og hvis noen hadde spurt meg for et år siden, kommer vi til å ha en stor EU-debatt i Norge før det er en NATO-debatt i Sverige og Finland, så hadde jeg sagt, jeg tror nok jeg har satt oddsene mine på EU-debatten i Norge. Mm. Men at vi skulle søke NATO-medlemskap som en direkte resultat av krigen i Ukraina, det hadde ikke jeg sett for et år siden i det hele tatt. Nei, for du heldt foredrag på Kirkenes-konferansen i februar 2021, altså ett år før invasjonen, og da sa du at du ønsket mer dialog med Russland. Norge og Russland må snakke mer sammen for å dempe spenningen landene imellom. Ett år senere kom invasjonen. Ja, det var jo det var det jeg hadde tro på da. Og jeg møtte jo sjefen for Nordflåten i 2019 når det var 75-årsmarkering for frigjøringen av Finnmark. Og det var jo, han var jo også interessert i dialog. Mm. Og vi har hatt denne dialogen mellom hovedkvarteret vårt i Bodø og Nordflåten, også etter annekteringen av Krim i 2014. Mm. Så jeg mente at vi burde styrke denne dialogen i Nord da. Selv om vi ikke hadde noe militært samarbeid. Og vi har faktisk også etter invasjonen i Ukraina nå i februar, så har vi fortsatt å møte Nordflåten, militært til militært. Og det er for å sikre at vi ikke får misforståelser i Nord, fordi at relevansen for atomvåpen og det store atomvåpennasjonalet til russerne ligger jo på Kolaløya, ikke langt fra Norge. Men også, så vi må unngå misforståelser som gjør at det eskalerer der. Vi må også ha et viss form for grensesamarbeid. Det er vi nødt til å ha, uavhengig av situasjonen. Vi er naboer. Og så må vi ha et samarbeid rundt, eller ikke et samarbeid, men i hvert fall en dialog rundt søk og redning i Barentshavet. Både for norske og russiske sjømenn. Så krigen i Ukraina er ene alene president Putin sitt ansvar. Det er Russland sin maktelite sitt ansvar. Og så er spørsmålet, hva kan man gjøre ellers da? Men for oss på militær side så har det vært viktig å ha denne dialogen da. Selv om vi helt opplagt både støtter Ukraina og tar sterk avstand fra den russiske invasjonen, så må vi i våres område sørge for at det ikke eskalerer unødvendig. Og det er vanskelige beslutninger. Men de møtene som har vært nå etter invasjonen, de har gått i henhold til protokoll med våres russiske motpart på andre siden av grensa. Og krigen i Ukraina har ikke vært nevnt av russerne i det hele tatt. Og så lenge man holdt seg til protokollen, så har det på en måte vært greit da. Så den minimale dialogen der må vi opprettholde. Men du har jo kommet med relativt kraftige oppfordringer til den russiske øverste leder Valeri Gerasimov. Du har sagt at general Gerasimov må slutte å være lydig, begynne å være lojal og si stopp dette her. Det er russernes ansvar å vise vilje til å finne løsninger på dette. Det er jo en relativt frisk oppfordring til en russisk øverskommanderende fra en kollega i Norge. Ja, nå har jeg aldri møtt Gerasimov. Siste gang en forsvarssjef møtte han var i 2013. Da. Så det var Håkon Brun Hansen som rakk å møte han på et møte mellom arktiske forsvarssjefer. Men det er jo en tragedie også for Russland. Altså, det er jo et strategisk feilgrep, det her angrepet på Ukraina. Russiske soldater dør hver eneste dag. De var ikke satt opp for det her, militært sett. Det var en liten krets som tok beslutningen, det er overbevist om. Og de som var på øvelse, som de sa de var på, rundt Ukraina før invasjonen, de trodde nok også det. Så det var et lederskap og en fryktbasert kultur i Russland som gjør at nå må noen ansvarlig stå opp. Og jeg mener det jeg sa, altså, hvis vi går tilbake igjen til noe som er enda verre, på europeisk jord, så er det jo tyske generaler under Adolf Hitler, som selvfølgelig skal stoppe den krigen lenge før 1945. Altså etter invasjonen i Normandiet og egentlig slaget ved Stalingrad, så skjønte jo alle med en viss militær innsikt at det her går dårlig. Og da er det jo våres plikt å si fra. Så du snakker om generalenes ansvar overfor politikere på villspor? Ja, helt opplagt. Altså, vi ser den samme diskusjonen nå i,
i uttalelsene rundt hvordan amerikanske generaler forholdt seg til president Trump. Der president Trump ville ha like lojale, som han kalte det, som jeg vil kalle lydige, generaler som Hitler hadde. Og så må de korrigere han og si at husk at de tyske generalene prøvde å ta liv av Hitler 2-3 ganger, men de mislyktes. Så vi har en plikt til å si fra og si stopp når at ting går på tvers av det som er, kan du si, grunnleggende regler og verdier. I juni så var du på en stor konferanse på Kongsberg, og da ble du intervjuet på scenen av Ronny Brede Aase. Og han stilte deg et første spørsmål som egentlig var ganske godt, og det var: skal vi være redde nå? Her i Norge? Nei, jeg mener at vi ikke skal være redde. Vi skal være bekymret. Altså, nå snakker jeg om oss som nordmenn som bor i Norge. Vi bor jo sannsynligvis i et av historiens beste samfunn. Jeg kan ikke komme på noe, jeg kan ikke se noe historisk samfunn som ligner på det vi har i Norge. Vi kan sitte her i Arendal og diskutere viktige ting, men vi skal være bekymret over den utviklingen vi ser i verden. Vi skal være bekymret over at makt igjen får råd, og at den krigen som det ukrainske folket nå slåss, er en krig om mye mer enn Ukraina. For det Russland utfordrer er jo den regelbaserte verdensorden som millioner av mennesker døde for under 2. verdenskrig. Det var også en kamp. Altså, 2. verdenskrig var også en verdikamp mellom totalitære krefter og litt mer demokratiske. Nå kan man diskutere det på alle, det gjelder absolutt alle på alliert side, men i hvert fall så var det fra vestlig side en sånn kamp. Og det er jo den kampen som foregår i Ukraina nå. Det Russland gjør er å angripe helt grunnleggende regler om at en stat skal velge sin egen kurs, at vi skal ha territoriell suverenitet. Alle de tingene her blir jo nå angrepet av Russland i et forsøk på å skape noe nytt. Og det er veldig farlig. For det er der, tror jeg, dilemmaet kommer til å stå i krigen i Ukraina fremover. Det er Katti, er det akseptabelt å si stopp? Og hva er neste steg? La oss tenke oss da. La oss tenke oss at altså opprinnelig så var Putins mål å bytte regime i Kyiv. Det var å i hvert fall ta store deler av Øst-Ukraina og demilitarisere Ukraina. Det målet nådde han ikke. Nå er han på et litt mer begrenset mål som handler om å ta Donbass og sikre seg landbruk til Krim i første omgang. La oss si da at det ble et resultat, en våpentilstand der man ble enige om at ok, nå stopper vi krigen, og så lar vi det være litt sånn som det. Og så går vi inn i forhandlinger og finner ut hvordan vi skal løse det her. Hvis da president Zelensky aksepterer det, så er spørsmålet: hva er det neste? Er det om 3 år, om 5 år? Hva er det neste Russland kommer til å gjøre da? For det er det som skjedde med Krim og del av Donbass da, i øst. Det var at det var ganske låst, og så kom det neste steget, som var hele Ukraina. Og de målsetningene er ikke borte, tror jeg, fra president Putin. En så vel noe av det samme med Georgia i 2008 også? Ja, vi har jo, det er jo nok en gang så har de tatt 2 landområder som de holder, og har holdt nå i 14 år. Tror du at det fortsatte krig i Ukraina om 1 år? Akkurat nå så tror jeg det. Jeg tror det her blir en langvarig sak som vi ikke har sett konsekvensene av enda. Vi begynner å merke, ikke sant, energi, vi merker inflasjon som stiger, vi merker at kanskje interessen for krigen daler litt i media. Jeg så en sånn oversikt i Danmark hvordan den har stupt. Og det her vet jo president Putin veldig godt. Han vet jo at det kommer en vinter. Han har god tid. Han tenker at på sikt så kommer det vestlige samholdet til å svikte da. Ja, for du snakker jo fint om Norge og det norske samfunnet, og med god grunn. Men tror du vi har steieregenskaper til å betale ekstra for strømmen for at Europa skal få litt deg om? Det virker jo ikke akkurat sånn. Nei, jeg tror at vi har det. Jeg er sikker på egentlig at hvis vi klarer
å vise seg på en fornuftig måte da. Så forstår vi hva som kreves av oss. Men den diskusjonen må vi ta hele tiden. Og det som er mest bekymringsfullt, synes jeg, det er at den krigen er noe som bare foregår litt langt borte. Mm. For det er ikke langt borte. Det er kortere fra Arendal til Ukraina enn det er fra Arendal til Kirkenes. Så det er ikke så langt borte, det er ikke det. Burde vi hatt større pedagoger som politikere? Nei, vi får de politikere vi fortjener. Så det er stor tro på folkevalgte politikere. Og jeg skal ikke si hvordan bakgrunn de skal ha. Det får vi bestemme da. Tilbake til dette Ronny Brede Aase-spørsmålet. Det har jo vært diskutert bruk av atomvåpen i denne krigen nå. Og det har jo kommet sånne følere, eller prøveballonger, eller sleivete uttalelser, hva vet jeg, fra russisk side. De som er redde, for eksempel på et angrep på Norge, for eksempel på at det kan bli tatt i bruk atomvåpen, har de grunn til det? Nei, ikke være redde. Igjen, vi skal ikke være redde nå. Det er ingenting som tyder på at det er en direkte militær trussel mot Norge. Men atomvåpen har fått en større relevans. Det er noen som har beskrevet Russland som en bensinstasjon med atomvåpen. Altså, det er liksom det de er. Og det er jo en grunn til at president Putin testet sine strategiske atomvåpen 19. februar. Mm. Altså 5 dager før invasjonen på lørdagen. Så invasjonen skjedde på torsdag. Da var det en test av, kan du si, den nukleære triaden, som det heter. Altså både landbaserte, luftbaserte og sjøbaserte atomvåpnene Russland har. Og de testet dem fra Kolaløya og mot Stillehavet og tilbake igjen. De testet at dette fungerer da. Og det var et signal. Sant? Og det er også et signal som viser at Russland står ved sin atomvåpendoktrin også, som egentlig er veldig tydelig. Det at atomvåpen skal brukes når russisk territorium er trua, eller de blir utsatt for et atomvåpenangrep selv. Da. Og da er det jo per nå ikke noe grunn til at Russland skal bruke atomvåpen i det hele tatt. Og det ligger heller ikke i deres på en måte, tankegang. Da. Men de har jo trua med det, og det er jo det som er avskrekkingen deres. Og det er jo det som også gjør, kan du si, Norges nærområder er så viktig da. For det er der de har sin kjerne i det her avskrekkingsvåpnene sine. Men er det en trussel, eller ligger det alvor bak trusselen? Ja, det er en trussel. De mener det de sier. De mener at hvis vi angriper russisk territorium, som kanskje kunne vært fristende nå, de har jo sendt alle styrkene til Ukraina. Men ikke sant, det er jo det som er Putins store løgn. Men hva skulle Norge sier, med cola da? Nei, ikke sant? Akkurat. For Putin sier jo at NATO utgjør en trussel mot Russland. Mm. Det sier han. Og så vet han at det ikke er sant. Mm. Fordi at NATO har ingen interesse av å angripe. Det er ingen, hverken Norge, Sverige, hvis de blir medlem, når de blir medlem. Finland har ikke noen interesse av det. Romania har ikke noen interesse av det. Det er ingen som har interesse av å angripe Russland, og han vet at vi ikke kommer til å gjøre det. Men han beskriver NATO som en trussel. Og NATO er jo en forsvarsallianse. Nettopp for å legitimere seg selv. Og så viser han at han ikke tror det selv, for han har flyttet så mye styrker nå til Ukraina, at det er jo nesten ikke noe igjen langs grensa ellers mot Europa. Så han kunne ikke ha flyttet alle de styrkene hvis han oppriktig trodde at et eller annet NATO-land skulle utgjøre en trussel, eller NATO samlet sett mot Russland. Da. Så han bløffet nå, akkurat som Taliban. Ja. Du nevnte 2. verdenskrig i stad, og du kommer jo fra Bjerkvik, en plass som virkelig opplevde dramatikken rundt 2. verdenskrig, da britiske styrker skulle prøve å gjenerobre Narvik og beskaut Bjerkvik, heimbygd av de. Det er noe du har vokst opp med. Jeg vokste opp med det, altså jeg vokste opp med den historien. Bestefar var jo, bodde jo, altså mor min sin familie kom jo fra Bjerkvik langt tilbake.
Så bestefar hadde en gård på, kan du si, på vestsida av Bjerkvik. Og de ble jo okkupert av tyskerne. Det var jo målet til en tysk angrep i nord var jo å sikre Narvik da, og da tok de Bjerkvik også. Der det også var en militærleir. Så når de allierte skulle frigjøre Narvik, som var målet, så skulle de først landsette i Bjerkvik for å ha på en måte et utgangspunkt for å angripe Narvik da. Og da kom jo 11. mai, så skulle det angrepet skje i Bjerkvik med allierte engelske skip stort sett, og franske fremmedlegionærer som skulle landsettes i Bjerkvik, og sammen med de norske styrkene og polske, så skulle de ta tilbake igjen Narvik derfra. Men når dette angrepet ble utsatt, da, så etterretningen som engelskmenn hadde, var jo at sivilbefolkningen hadde evakuert, og tyskerne var igjen i bygda. Og så ble angrepet utsatt, så sivilbefolkningen har flyttet tilbake igjen, sånn som jeg har skjønt det. Og så begynte man å skyte opp hus for hus, egentlig. Og da, fra havet da. Og da var jo min bestefar, han bodde jo sånn at han så det her skje. Og tok med seg, etter litt, sånn som jeg skjønte, så var det bestemor som på en måte sa at nå må du gjøre noe. Så han fikk familien i kjelleren og tok med seg nabogutten Anton Skau og onkelen min da, som var, han var ikke fylt et år enda. Og så rodde de ut mot de her skipene for å vise at det var sivile som ble bombet. En baby. En baby, ja. Så det var en bestandig diskusjon om er det lurt å gjøre det eller ikke lurt å gjøre det etter krigen da, men det er jo ikke så veldig lurt, for å være helt ærlig, men det er veldig modig. Så det å holde opp en baby mot, kan du si, artilleribeskytning fra skip, det må vi ikke gjøre. Men han gjorde noe det. Så fortvilet var han jo, ikke sant, at her var det om å gjøre å vise at det var sivile til stede. Så han holdt jo opp denne babyen, mens Anton Skau rodde, og de rodde helt inn til skipene og sa ifra da. Jeg vet ikke om det var det som stoppet angrepet, for det var flere andre initiativ også for å varsle at her er det sivile. Men den isolerte hendelsen var en modig hendelse, tenker jeg. Og fra en fortvilet far som måtte gjøre noe når bygdene så kanskje gården også var i ferd med å bli skutt opp da. Jeg mener du har fortalt meg en gang at onkelen din fikk hørselsskade etter dette, stemmer det? Ja, det er ikke lurt, som jeg sa. Det er ikke det. Men det gikk bra med han, men han fikk hørselsskade, ja. Han fikk det, så han hørte dårlig etterpå. Han var jo opplagt, altså kroppen hovna opp når han kom inn. Det er et voldsomt trøkk under sånne skyts da. Han var tydelig preget når han kom inn, og faren min var jo en sånn ekspert på eksplosiva, sånn granater og sånt i forsvaret, og han mente bestandig at det var egentlig en stor risiko da, å gjøre noe sånn. Ja, ja, for du vokste opp i en forsvarsfamilie. Ja, faren min var en offiser som var ekspert på eksplosivrydning, og var med å rydde opp ting etter krigen i Finnmark og i Nord-Norge, og jeg tror han kom til Bjerkvik i 67 eller 68 og tenkte at her skal han ikke bli lenge da. Men så møtte han mamma, og så ble han værende der da. Det er sånn det ofte går. Ja, tydeligvis ja. Er det det. Ja. Du har jo vært opptatt av å ta ansvar, og du har vært opptatt av også å ta ansvar for læring. Og der siterer du en av dine åpenbare helter, nemlig klasseforstander Svein Fredriksen på ungdomsskolen, som ønsker dere velkommen til ungdomsskolen med ordet «Dere må gjerne sove i timene mine, men uten å snorke, for snorkingen forstyrrer de andre». Ja, ikke sant? Jeg vet ikke, nå har vi noen... Det er jo noen jeg har gått på barneskolen sammen med her også, ser jeg, i salen. Men ikke sant, vi pugget jo salmevers. Vi pugget gangetabeller. Vi pugget alt mulig rart på barneskolen. Og så kom jeg jo på ungdomsskolen, og så møter jeg en sånn lærer da. For meg så var det en sånn oppvåkning. At det er vi som ansvarer for vår egen læring da. Det er ikke bare for å tilfredsstille læreren. Vi må
det er opp til oss på en måte. Så hvis vi sover i timen, så er det jo bare oss det går utover, så lenge vi ikke snorker da. Så det var jo en veldig, jeg husker den beskjeden veldig godt, for det gjorde veldig inntrykk på meg. Ja. Å gå fra, kan du si, barneskolen, det var liksom, det var ikke så veldig langt da, mellom barneskolen og ungdomsskolen, det var jo noen meter. Men det var, du flyttet liksom opp et hakk, og så blir du møtt av det. Så plutselig så følte jeg på at, nå handler det ikke bare om å prestere, men det handler om å heller ikke skuffe da. Mm. Så hvis jeg nå ikke tar ansvar, så skuffer jeg på en måte læreren da. For han har gitt på en måte oss ansvaret da. Så det var, jeg likte det, at han sa det. Vi snakket jo om god pedagogikk i sted, så dette må jo være pedagogikk på et høyt nivå. Ja, da, han var svømmetrenner våre, han var lærer, han var bibliotekar, ja, han drev på med alt. Så han var jo en voksen person utenfor, kan du si, familien som han kunne gå til da. Mm. Så det tror jeg betydde mange, for mange i Bjerkvik. Han var flink med musikk, og Bjerkvik har jo fostret noen musikere også, og ja, en ildsjel rett og slett. Og det er jo frivillighetens år i år, så det passer bra å trekke frem sånne ildsjeler, tenker jeg. Men er det ikke akkurat en sånn person de ganske mange unge har bruk for? Jo, jeg tror jo det. Jeg tror det er viktig å ha noen voksne personer utenfor nærmeste familie. Mm. Og vi var jo såpass heldige at vi hadde dem fysisk. Mm. Så det er litt bekymringsfullt når jeg ser på hvem unger følger på nettet i dag. Mm. Det er jo ikke akkurat alle som er forbilder da. Nei. Så det var jo veldig fint å ha en sånn person som var tilgjengelig også utenfor skolen da, som var lærer og som vi kunne gå til og snakke om alt mulig. Mm. Jeg vet ikke om det er, nå er ikke jeg ung lenger, sånn sett da, men hvordan det er i dag, om folk har de samme personene, eller om man faktisk finner dem på TikTok, eller hvordan noen plattform de er med på da. Mm. For der er det en del forbilder som jeg tenker ikke er så gode forbilder. Altså, gode offiserer kan vel også være gode forbilder? Ja, de kan jo det. Det har ikke vært så veldig flink til å være forbilde for de ungene som bor i nærheten av meg. Det har vært ganske, det er ganske få på festninga da. Men jeg møter jo noen barneklasser der, og da bruker jeg å gå bort og snakke med dem hvis jeg går forbi. Og i forrige uke så var det en ung gutt fra Holmlia som tydeligvis hadde sett på Kompani Lauritsen, for han skulle teste ut sine, kan du si, instruktørferdigheter. Så når læreren hadde sagt at her er forsvarssjefen, så mente han at det var viktig å være i god fysisk form, og så var det viktig å kunne slutte orden. Eller han brukte ikke det ordet, men... Og så begynte han å kommandere meg da. Så han var ganske god. Jeg tror ikke han var mer enn 10-12 år, så... Men det skal ofte lite til da. Det skal lite til å snakke med dem og spørre, hva gjør dere her? Jeg er forsvarssjef. Er det noe å lure på? Hvorfor brenner det en flamme der? Og så spør de enkle tingene. Og det er jo en av de tingene som jeg har vist noen sånne ungdomsskoleklasser og på festninger, er jo hvor var det norske, altså nordmenn ble henrettet helt frem til slutten av krigen på rettestedet på Akershus. Og så har jeg brukt å vise dem også hvis de er i hvert fall en viss alder, hvor Vidkun Quisling ble skutt. For det er ikke på noen måte markert. Men liksom forklare litt rundt det her. Og at vi ikke har dødsstraff lenger, men den gangen så var det dødsstraff, og hvordan det skjedde da. Så det er små historier, tror jeg, som gjør at kanskje vi kan legge på litt ekstra i forhold til det lærerne kommer med da. Vi kan snakke om gode offiserer, så kan vi jo snakke om mindre gode utgaver av arten, og på de vakt så har du jo fått den ene avsløringen etter det andre av høyere offiserer som har misbrukt makten sin overfor underordnet. Ja, nå ønsker jeg å gå inn og kommentere de her enkeltsakene. De er i prosess. Men det er helt opplagt at mobbing og seksuell trakassering er en utfordring. Mm. Fordi i en avdeling, i en enhet der mobbing og seksuell trakassering finnes sted, så blir ikke folk den beste versjonen av seg selv. Og det verste er jo når det liksom er hierarkiske tillegg. Og det er kanskje den største skuffelsen jeg har fått etter at jeg ble forsvarssjef, det er at vi står nå i en situasjon der
der vi ikke etterlever våre egne verdier. Og det er jo, ikke noe, det er ikke noe som er unikt for Norge. Det har skjedd i USA. Det har vært en stor runde på det. Det pågår fortsatt. Det har vært en kjempestor runde i Kanada. Vi så det i Danmark i sommer, etter at det kom etter Norge. Der man ser at, for det første, at folk ikke kan være trygg, selv i uniform i CIA-avdeling. Og for det andre at det også er, noen som utnytter sin stilling. Da. Og det er, sånn kan vi ikke ha det. Så det, der har Forsvaret jobbet med lenge. Vi har gjennomført en sånn undersøkelse om mobbing og seksuell trakassering, og det viser jo at, at de fleste tilfellene er faktisk mellom unge mennesker som ikke forstår hvordan de skal oppføre seg. Jeg har en datter på 24 år. Mm. Ville du si det var trygt for henne å begynne i Forsvaret, at jeg som far burde sagt at det bør du gjøre? Ja, det er et godt poeng. Altså det vi blir kritisert for først og fremst i det som kommet frem i NRK og VG, er jo ikke at de hendelsene skjer. Men det er jo at konsekvensene og oppfølgingen av både de som opplever det, og at det ikke er konsistens i konsekvensene, hvordan vi håndterer det. Så det blir håndtert litt forskjellig fra avdeling til avdeling. Og så har vi heller ikke god nok historikk på personer som har brutt med våre verdier, og kanskje ikke konsekvensene har vært streng nok da. Men når det kommer til selve mobbing og seksuell trakassering, så er det ikke noe mindre trygt tvert imot for datteren din i Forsvaret enn i andre steder. Det avhenger selvfølgelig. Men Forsvaret er ikke... Altså hvis vi må se på litt sånn sammenlignbare undersøkelser, for eksempel levekårsundersøkelsen, så sier 4% av befolkningen at de er utsatt for overgrep, da, og 1,7% i Forsvaret. Men vi skal ha høyere standard. Det skal være null, ikke sant? Det skal være nulltoleranse. Det skal være null. Og antallet alvorlige overgrep, nå snakker jeg om alvorlige overgrep, for det er på en måte det man kan ha tall på, da, er større i andre sektorer eller andre deler av arbeidslivet enn det er i Forsvaret. Så jeg vil si at det er trygt, ja. Det vil jeg si. Men Forsvaret har jo en veldig hierarkisk struktur, ja. Og dermed så er faren for misbruk av makt også til stede. Den er til stede, og det skal vi ikke ha noe av. Men igjen, tilbake igjen til undersøkelsene, så er det færre sånne klassiske MeToo-eksempler enn jeg hadde forventet. Det er mer mellom, kan du si, samme nivå da. Og vi har sagt vi skal ha null. Sant? Det skal være nulltoleranse, det er på en måte midlet, og målet er nullvisjon. Altså det skal bort, fordi vi er helt avhengig av hverandre for å kunne jobbe sammen og virke sammen og bli den beste utgaven av oss selv, som Dag Otto Lauritzen ville ha sagt det. Men jeg snakket jo med en ung vernepliktig, og så sa jeg at vi tar jo inn 10.000 nye hvert år. Så jeg sa, hvordan skal vi få bukt med det her? Vi klarer ikke å... mange tar jo med seg en kultur også inn i Forsvaret. Og så bare så han på meg og sa at det er ingenting i våres kultur fra videregående skole som tilsier at vi står opp klokka 6 om morgenen, vasker rommet, bor på 6-mannsrom, klær oss uniform, pusser våpen på kvelden, går og legger oss. Dere lærer oss det i løpet av kun kort tid på rekrutskolen. Dere klarer å få bukt med det her hvis dere vil. Så du snakker om en hierarkisk organisasjon, og jeg tenker at hvis vi lykkes da, så er det nettopp den samme organisasjonen, hierarkisk organisasjon, som kan gjøre at vi lykkes med å bli kvitt det her problemet. Da. Fordi at sjefen er ansvarlig. Så det er tydelig hvem jeg kan snakke med, og hvem jeg kan henge bjella på. Så nei, det er en skuffelse, fordi vi har et forsvar for å forsvare freden. Vi har et forsvar for å forsvare fred, frihet og demokrati, for at vi aldri mer skal ha 9. april i Norge. Og i Forsvaret så har vi jobbet med verdier. Altså, vi kaller det for respekt og ansvar og mot. Respekt for folk, ta ansvar for seg selv, oppdraget, ta ansvar for kollegaene, og mot til å si fra.
mot til å være lojal og ikke lydig, som du var inne på i sted. Og si fra at noe der går ikke, der er vi ikke godt nok trent, eller vi må ta en pause for å være for dårlig, hva det måtte være. Så det er motet å si fra. Så når det har vært prioritet nummer én i to år, og så har vi fortsatt saker som bryter med verdien, da blir jeg skuffet. Oberst Arvid Halvorsen, sjef for stabsskolen, han skrev en kronikk i Aftenposten nå i slutten av juli under tittelen «Forsvaret er i en tillitskrise». Og der skriver han at «Jeg har brukt store deler av ferien til å reflektere rundt det forsvaret nå står midt i. Jeg sitter igjen med en følelse av stor skuffelse og stor skam». Ja, jeg kan skrive under på at den ferien her ble veldig kort for meg også. Det var det her som preget meg også, hele sommeren. Og vi forsvarer helt avhengig av en tillit i befolkningen, og vi er avhengig av tillit internt. Så det er en krise også for meg, de sakene som kom opp i media. For det første fordi at de som har stått frem aldri skal få oppleve det her. Det skulle aldri ha skjedd. Så det er en krise personlig for dem. Og så er det en krise for at vi ikke etterlever våre verdier. Så det er en krise at min øverste prioritet ikke blir følt opp. Og så er det en krise for at vi risikerer å miste tillit mellom folk og forsvaret. Det er vi helt avhengig av. Så tillit mellom folk, forsvar og myndigheter er jo det som gjør, kan du si, forsvarsviljen sterk i Norge da. Så det her er ikke akseptabelt, det som har kommet frem i media. Og det er jo derfor vi også nå ber nå var det PwC da, som vant det anbudet, om å gå gjennom hele systemet vårt med, kan du si, varsling, håndtering, konsekvenser og oppfølging. Og noe av det vi har vært veldig dårlige på er jo, for hver enkelt sak er jo en personalsak. Så det vi har vært for dårlige på er også å informere de som sier fra, de som varsler om hvor står saken den. Så de har havnet i et informasjonsvakuum da, der de har varslet, og så får de ikke høre noe. Og det har vært en selvpålagt restriksjon som har vært strengere enn det burde være. Så vi kan informere bedre til de som varsler om hvor saken står den. Og så kan vi også bli bedre på å håndtere konsekvensene mer likt på tvers av hele forsvaret, og vi kan bli bedre til å utnytte hele spennet i reaksjoner. Da. Alt fra disiplinær straff, som er en sånn militær straff, til de fleste alvorlige saker blir politianmeldt. Politianmeldte saker som blir henlagt kan man likevel følge opp i arbeidsgiversporet. Så å bruke hele spektret av virkemidler har vi vært også for dårlige på. Er dette den største skuffelsen du har opplevd gjennom de nå to årene du har vært forsvarssjef? Ja, det er den største skuffelsen jeg har opplevd i 34 år i forsvaret. Det er det. Så det er stort. Jeg gikk jo tilbake igjen til forsvaret, fordi det var jo miljøet, det var folkene. Det var det jeg savnet. Når jeg en kort tid prøvde meg på NTNU, det ble en veldig kort runde der. Men jeg savnet forsvaret, ikke sant? Jeg ville ut, jeg ville ta en tur til Libanon, jeg ville tilbake igjen til det ansvaret og den følelsen av å være i et fellesskap som jeg hadde etter de to første årene. Så det er en skikkelig, skikkelig nedtur. Hvis en ser bort ifra det sakskomplekset vi akkurat har snakket om, hva har overrasket deg mest i løpet av de to årene? Jeg føler at jeg blir overrasket hver dag, må jeg si. Jeg bruker å beskrive jobben min. Det er liksom som du går på jobb på morgenen, og så skjer det skjer veldig mye. Så det er stadig nye ting. Du tenker at sånn blir dagen, og så blir det ikke sånn. Det som jeg tror vi alle skal tenke på, det er jo den russiske styrkeoppbyggingen som startet i oktober i fjor. Der var vi enige om i NATO-forsvarssjefene om at, og ledet an av USA selvfølgelig,
om at nå skal vi dele så mye etterretning vi kan. Fordi diplomati må være hovedsatsingen. Vi må hindre en krig. Så tanken var å dele etterretninger for å fortelle hva som egentlig skjer. Og det skulle ikke gi Russland et påskudd til å angripe. Og den debatten som følte da, der Russland selvfølgelig nekta på at dette skulle være et angrep, og der vi også hadde debatt i Norge, der mange nordmenn mente at det var en kamp om narrativet, og at kanskje vestlig etterretning da, og spesielt USA, hausa opp stemninger. Den debatten gikk jo, helt frem til rett før invasjon. Og jeg husker jeg var på et sånt radiointervju i slutten av januar, der med Kirkenes om etterretningstjenesten i Nord og PST og sånne ting. Og så er jeg jo mer bekymret for russisk etterretning enn norsk etterretning. Så den debatten gikk. Og det som var, det var to store risikoer i det her. Det ene var den politiske risikoen. Så hvis det å dele etterretninger i det omfanget som ble gjort virka for å stoppe krigen, så ville jo alle de som påstod at vi høyser opp stemninger få rett. Ikke sant? Men ikke sant, mens man var villig til å gå så langt for å hindre krig, så viktigheten av å hindre krig, for krig er brutalt og voldsomt og ødeleggende, så var man villig til også til å gi opp sin egen troverdighet da, politisk. Nå, det andre risikoen var jo selvfølgelig at når du deler etterretninger, så forteller du motstanderen hva du vet. Og da kan jo dem finne ut hvordan vet de det her. Hvordan telefoner de avlytter, hvordan spioner de har plassert, altså alt det der. Det får man jo. Det var også det var en profesjonell risiko. Men en av grunnene til at det var ganske stor skepsis til det som kom fra amerikansk etterretning, var jo at vi følte oss lurt så til de grader i 2003, da en brukte såkalt etterretningsopplysninger til å gå til krig mot Irak. Ja, og det har du helt rett i. Og det er jo en annen skuffelse. Den krigen i Irak var en strategisk feil. Jeg mener at en av årsakene til at vi ikke lykkes i Afghanistan var at invasjonen i Irak skjedde i 2003. Det er også, som du sa, helt basert på feil etterretningsgrunnlag, og sannsynligvis falskt. Det Colin Powell la frem må jo ha vært det verste han har gjort i sitt liv. Han var jo en... Det har han jo også sagt. Ja, han sa det. Ja. Bra. Det var bra at han sa det. Ja. Ja. Nå var han dessverre borte da, men han var jo en ordentlig flink general som gjorde noe veldig dumt der. Oppslutningen om forsvaret har jo alltid vært ganske sterk i Norge, men en har vel sjelden sett så høye meningsmålingstall som akkurat nå i kjølvannet av Ukraina-krigen. Nei, det har vært så forsvaret fikk to store dipper i det vi kaller omdømme da. Det ene var i 2015 når forsvarssjefen den gangen gikk ut og sa at det står mye dårligere til enn det vi har trodd. Vi må fikse det her. Det andre var jo når Helge Ingstad gikk på grunn i 2018. Da, det var ikke noe... Det var ikke noe PR-kampanje. Det var ikke det. Det er ikke sånn at all PR er god PR. Det var ikke ment som PR heller. Det var en tragedie. Så har det ligget veldig høyt siden 2020. Da. Og både oppslutninger rundt forsvaret og... Men også tilliten til forsvaret. Også etter de her sakene rundt mobbing og seksuell trakassering. Det går, du får en dipp, men den kommer fort tilbake igjen til en høy tillit. Da. Og oppslutningen rundt NATO er jo selvfølgelig også høy. Da. Spesielt når Sverige og Finland også blir medlem, så er jo, det er opplagt. Det er ikke lenger enten eller. Det er ikke nordisk eller NATO. Det er en ting. Så mye av det her skyldes jo... Og det er oppsiktsvekkende tall, hvis man ser det internasjonalt. Det er veldig høye tall med tillit til forsvaret, og til den norske soldaten spesielt, som er skyhøyt. Og det er jo, mye av det er jo for at vi har verneplikt i bunn. Så det at vi har en modell med verneplikt i bunn er veldig bra for et lite land som Norge, eller et stort land med lite folk. Det er ikke noe alternativ til verneplikt, sånn som jeg ser det. Og nå er det sånn at vi kaller inn 13-15% av årskullene. Så det er jo litt av bekymringen jeg har da. Hva betyr det på sikt, når stadig færre
eller en stadig større andre av befolkningen ikke har gjennomført førstegangstjeneste. Men nå er vel du den forsvarssjefen, i hvert fall i moderne tid, som, som opplever at hele det politiske spektret nærmest kaster penger etter dere. Det er jo nesten litt paradoksalt for oss som er gamle nok til å ha fulgt etter noen år og høre både Rødt og SV anklager både i Høyre-lederregjeringen og i Arbeiderpartiregjeringen fordi at de er alt for knuslete med å bevilge penger til forsvaret. Det må jo være litt fascinerende for deg å ha den tverrpolitiske støtten. Fascinerende. Det er i hvert fall godt å ha et bredt politisk flertall bak bevilgningen til forsvaret. Det, nå var du diplomatisk. Ja, for jeg synes jo det er fortsatt mye å ta tak i da. Ja. Det er fortsatt det er dyrt å ha et forsvar. Mm. Det koster penger. Og noen har beskrevet hvorfor er jagerfly så dyrt? Mm. Og hvis du, så Forsvarets forskningsinstitutt viste meg en sånn graf da. Hvis du sammenligner prisen på et jagerfly med prisen på fotballspillere, så er det ikke så Erling Braut Haaland og et jagerfly, det er liksom, det er sånn prisutviklingen har vært da. Mm. Og det er jo for at... Men forskjellen er at det er bare én Braut Haaland, men du skal ha 52 jagerfly. Ja, men det skal et... Ja, ikke sant? Så det blir dyrt. Men, ja. Teorien da, er at, og det er litt logikk bak det her, det er at hvis du... Det er ingen andreplass i Premier League. Det er ingen andreplass i La Liga. Det er kun det beste som er godt nok. Og det er veldig dumt å ta andreplass i en krig også. Så det driver opp priserne på det beste materiellet da. Og det her er en prisutvikling som er enorm. Og annerledes enn kan du si øvrig prisutvikling da. Så det koster mye penger å ha et forsvar, og samtidig så mener jeg at det er et sterkt forsvar i rammen av totalforsvar, i rammen av allianse, med gode avtaler med nære allierte. Det er på en måte den beste forsikringen for fred. Så det er dyrt å investere i forsvar. Og det, hvis man får en krig og ikke har investert i forsvar, så er det enda dyrere. Mm. Hvis man får en krig og taper den krigen, da blir det i hvert fall dyrt. Mm. Så derfor koster det penger. Mm. Fordi vi må ikke havne i en situasjon at vi ikke, for det første, står alene, og for det andre, ikke har kan du si, oppdatert forsvaret vårt hele tiden. Og så skal jeg være ærlig og si at jeg mener at det er potensialet for å gjøre ting enda mer effektivt også. Så det er potensialet for å få enda mer forsvarsevne ut av de midlene som bevilges. Så det skal vi jobbe hardt med for å få kuttet kostnader. Så en av de tingene jeg har gjort er jo, de siste to årene så har vi kuttet antall høyere offisere da. Da snakket jeg om sånn oberst, kommandør og generaler. Det er kuttet med 25%. Og det er ikke for at det ikke var folk som gjorde en god jobb, for det var det. Har du fått mange uvenner? Nei, de sier i hvert fall ikke det da. Ikke sant? De som blir igjen, de har lyst til å bli... Så de sier vel ikke fra da. Men så det er jo litt problem med hierarki da. Ja. Men nei, jeg opplever ikke det. Jeg opplever at veldig mange i forsvaret setter pris på det. Mm. For jeg opplevde at når jeg ble forsvaret og så på hele systemet da, med hele forsvaret, så opplevde jeg at vi tok risiko der det var farligst. Mm. Så vi flyttet folk fra... kan du si, fronten. Og så flytter den bakover. Mm. Vi kalte det for opprykk da. Mm. Men egentlig så er det bakrykk da. Mm. Så når det blir forsvaret så har du rykket så langt bak at det ikke er noe lenger bak å rykke da. Da er du helt utdatert på en måte da. Men vi beholdt ikke folk lenge nok. Som også er en av årsakene, tror jeg, til håndtering av mobbing og seksuell trakassering. For vi bytter sjefer for ofte. Mm. Så man fikk ikke satt kulturen og fikk ikke vært ansvarlig for den avdelingen har fulgt ut da. Så det er også å prøve å få folk til å altså snu det her. Kutte i, kan du si, staba og få mer ut av hver krone. Det er viktig. Tida for denne samtalen er snart slutt, men jeg har sett deg, Erik, en gang beskrive dine beste egenskaper, og da sa du at du har generelt godt humør. Jeg er ikke langsint og kan innrømme feil. Hva er den mest minneverdige feilen du har gjort det siste året? Det siste året? Ja. Nei, jeg er jo for utålmodig, ikke sant? Og så tror jeg at jeg har en løsning. Og så glemmer jeg av å få med meg alle folkene.
Så ikke sant, jeg glemmer å involvere arbeidstakerorganisasjonene tidlig nok. Og så tror jeg at vi har snakket om det, og så tror jeg at vi blir enige om noe vi skal til, men så var vi ikke helt enige. Så det er jo det å skynde seg litt langsomt. Det er jo en lærdom jeg må ta inn over meg. Fordi at hvis ikke så hvis man ikke får med seg alle, så blir det bare en sånn skinnendring. Men hvis alle er med på det, altså hvordan får man med, og spesielt arbeidstakerorganisasjonene, som er kjempeviktige. Hvis de er enige, og vi er enige, da går det fort. Og vi kaller det for, hvordan skal man bli temposterk da? Det er noe som har brukt. Og det er jo ikke med å bestemme seg tidlig. Det er å få med seg hele gjengen, grundig i starten, og så går det fort. Hvis ikke så rykker noen fra feltet da, og da blir det, går det sakta da. Så det er en så jeg må lære meg tålmodighet og involvering enda bedre. Hva er det med deg og dette rare, fattige landet Albania? Ja, det er jo en lang historie. Det er artig at du spør om det. Jeg var jo der i sommer, og det var så enkelt som at... Ja, for du reiser deg hvert år. Ja, ja. En tidligere kollega, spesialstyrkesjef Torge Gråtrud, kjente en albansk offiser. Vi har gått på skole i USA, begge to. Og han var besøkt den albanske offiseren, og da syntes han var fint der. Så han spurte om er det noe til salgs i området her. Og da sa han at ja, du kan kjøpe her, og det er trygt da. Og da ringte jo Torger og inviterte fire andre av oss til å også kjøpe leilighet i samme komplekse da. Så det gjorde vi. Og det kostet den gangen 50 000 euro for en 90 kvadratmeter leilighet. Så det var jo et... Og vi brukte 4,5 timer fra Tirana til Flore, som det heter da. Eller Oricum, som det stedet heter da, ned langs kysten. Og nå bruker vi 2 timer. Så det har skjedd veldig mye på de årene. Det har vært veldig artig å være med på det. Men det var jo... Jeg har fått et forhold til det landet da. Og han albanske forsvarssjefen ble jo fort kjent med en jævlig forsvarssjef. Og vi snakket om de samme plassene. Jeg var i Albania i påsken, da besøkte han, sånn, vi bare møttes og spiste lunsj. Og så like etterpå så ble han president. Så i sommer, når jeg var på ferie, så plutselig så fikk jeg melding om, kan ikke du bli med på innsetting av presidenten i Albania? Så da var de 2 yngste, og kona mi og jeg, vi var på innsetting av presidenten i Albania. Han var ordentlig glad for å se oss da. Nei, hvis noen lurer på det, det er et veldig fint ferieland, men det begynner å bli veldig oppdaget nå. I 2022 i forhold til det var i 2010. Men ja, det er ikke noe mer enn det. Det var tilfellig, så det var like tilfellig, tenker jeg, som mye annet i livet. Altså, jeg er bare nysgjerrig på det, fordi det er så utrolig sjelden å møte mennesker som er begeistret for Albania. Historisk så er det ingen grunn til å være begeistret for Albania, jeg var jo sjef for Forsvarets spesialkommando, det var noen som var veldig bekymret for at jeg kjøpte leilighet i Albania. Og sa, ja, men det er jo... De er jo tross alt medlem av NATO, og så må jo være å ha hytte i Sverige da. Men de sikkerhetsfolkene var ikke helt med på det da. Ja. Men nå kan det være greit å ha hytte i Sverige også, for nå kommer de seg inn i NATO også. De gjør det, og det kommer til å gå veldig fort militært. Sverige og Finland, det er bra for Norges sikkerhet. Og for folk som lurer på hva det betyr, så bruker jeg å si, se på kartet. Se på Norge, Sverige og Finland, som er strategisk halvøy. Se på Danmark og innseilingen til Østersjøen. Se på Island. Se på Grønland. Og se på våre store allierte militært sett, USA. Så skjønner vi at dette er bra for sikkerheten i Norden. Det er ikke sånn at noen nordiske land risker å bli stå alene lenger. Og det hever terskelen. Også fra russisk side for å gjøre noe som helst. Og Russland vet veldig godt at Norden ikke truer Russland. Og så er det jo en helt uvirkelig situasjon hvis du tenker på hva vi tenkte om akkurat finsk og svensk NATO-medlemskap for 1 år siden eller 2 år siden. Ja, det er jo en direkte konsekvens av krigen i Ukraina. Så en ting er at det er et strategisk feilgrep av Putin å gå til angrep isolert sett på Ukraina, men Russland blir jo enda mer isolert. Så han overvurderte sine egne styrker, undervurderte de ukrainske styrkene, og undervurderte opplagt samholdet i Vesten og mange andre land også.
som for eksempel Australia, New Zealand, Japan, Sør-Korea, land som står sammen i fordømmelsen av det her og i støtten til Ukraina. Så vi må ikke gi oss, vi må ikke la strømprisene på en måte drifte bort fra det som faktisk skjer, der mennesker dør hver dag på europeisk jord i kamp mot totalitære krefter. Helt til slutt, Erik. Jeg vet at du går mye på konsert, og jeg vet at du lytter til Karpe. Har du vært i Oslo Spektrum og fått med deg den konsertserien som de spiller nå? Ja, jeg var på den. Jeg var på åpningskonserten. Så det var rett og slett veldig, veldig bra. Men jeg klarte ikke helt, jeg må innrømme det, jeg klarte ikke helt å følge, ja, det blir veldig teknisk, jeg klarte ikke helt å følge historien i konserten, men det var, ja, for all del, i hvert fall terningkast 5, og lukte på en 6-er, ja. Da fikk vi oppleve en forsvarssjef i rollen som musikkanmelder. Ja, nei, jeg så at VG og terningkast 6, men jeg lurte litt på hva egentlig, hva er den røde tråden mellom? For de bytta jo litt mellom de forskjellige albumene sine. Det fikk jeg ikke med meg. Tusen takk for praten. Lykke til. Takk skal du ha.